jeg vanligvis er veldig stolt av. Men i dag så skal jeg si én ting, og det er at jeg kommer aldri til å bli enig med Erna Solberg om DLD. Den 4. april kommer Stortinget etter all sannsynlighet å vedta at vi alle er skyldige til det motsatte beviset. De skal lagre hvem vi ringer, når vi ringer og hvor vi ringer dem fra. De skal lagre hvem vi sender meldinger til, når og hvor. Og som om ikke det var nok, så skal de lagre all opplysninger vedrørende e-posten, og de skal se når vi kobler oss på internett. Det er et prinsipp i norsk rett at man er uskyldig til det motsatte er bevist. Ved innføringen av dette direktivet så vil man bare snu på det prinsippet. Det er alle vi her som er nødt til å sette grenser for hva statens oppgave skal være. Og det er ikke en statlig oppgave å lagre hva vi driver med til enhver tid. Helga Pedersen, hun sa det, at hvis direktivet bare kan redde ett barn, så er det verdt det. Så det vil jeg si, at i de landene som har innført DLD, så har ikke oppklaringsprosenten gått opp. Og kriminaliteten har ikke gått ned. En av grunnene til det er det at trygghet er ikke synonymt med overvåkning. Det mest overvåket stedet i Norge, det er Oslo S. Men vi kan alle sammen tenke oss det at det er absolutt ikke det tryggeste stedet å være til enhver tid. Den tyske forfatningsdomstolen har kommet frem til at det er ved strid mot deres grunnlov, og det er flere EU-land som har kommet frem til det samme. Her igjen så har den norske advokatforeningen kommet frem til det at DLD mest sannsynlig strider imot den europeiske menneskerettighetskonvensjonen. Så når DLD strider mot flere EU-lands grunnlover, når det strider imot menneskerettighetene, og når kriminaliteten ikke går ned, så burde det ringe en bjelle for politikerne på Stortinget. Jeg vil at alle vi her skal leve i et samfunn hvor man har tillit til enkeltmennesket, ikke hvor man overvåker det. Og det er noe av det virkelig er verdt å kjempe for. Til slutt vil jeg si at det er i utgangspunktet reelt flertall på Stortinget for å si nei til datalagringsdirektivet. Til alle de stortingsrepresentantene som sitter og tviler for om de skal stemme imot, vil jeg at vi skal minne deg på det Benjamin Franklin en gang sa. Han sa det, at den som er villig til å ofre friheten for tryggheten, fortjener hverken frihet eller trygghet. Vi må minne stortingsrepresentanter på at de må si nei til datalagringsdirektivet. Tusen takk for meg.